tenkte vi skulle på hytta til helgen. Bare komme oss litt bort og slappe av litt. Så må vi Lisa. Hun har bestemt seg for å gå på en sånn fjelltur. Hun skal bare gå innover det fjellet liksom, alene. Og det er livsfarlig, har jeg sagt til henne. Det er snø og is, og det har jeg sagt til henne. Det er farlig. Altså, jeg er så jævla trøtt på å tjafse med det! Så slutt da! Når vi kommer ut, vi skal legge meg i hengmattene, så skal jeg stanna der hele helgen. Hva har du for idiotisk motiv til å ville mørde meg? Jeg kan starte med at du er en løgnaktig jævla utro hore. Nei, tilfredsstiller du meg senest, mister två juk, og sen skal jeg sove. No! Au! Au! Klart, vi skal ikke blande oss for mye inn i deres saker, vi, men kan det virke som dere har et lite samlivsproblem? Det er intenst. Vad i helvete har du gjort?